Heisann. Da sitter jeg ved Djupsjøen innenfor Mogen. I dag tidlig tok jeg båten fra Skinnarbu. Det var en flott overfart. Den tar ca. 1,5 time, og du får både kjøpt nydelig kaffe og vafler ombord. Der traff jeg en Glenn fra Østfold, som var et hyggelig turfølge opp hit til Djupsjøen. Jeg har tenkt meg inn til Lågaros i dag. Også i morgen skal jeg begynne å gå langs nordsida av Bjornesfjorden. Der skal det gamle Søndre Nordmannsslepa ligge, så jeg har lyst til å følge den Søndre Nordmannsslepa og se hvordan den går. Og hvis du følger med videre på filmen, så har jeg en liten kuriositet angående Nordmannsslepa. Så følg med videre. Da var jeg fremme på Lågaros. 5,5 time, 17,5 kilometer. Men dette er ikke overnattingsstedet mitt. Jeg skal videre mot det gamle badestedet Lågaros, som ligger i østenden av Bjornesfjorden. Men det var absolutt Lågaros ligger fint til. Flott utsikt. Jeg prøvde meg på vading. Jeg tok av meg skoene, for jeg hadde ikke lyst til at de skulle bli søkk våte på resten av turen. Så jeg hadde bindt dem opp på sekken.
Så jeg gikk barbeint. Nei, den elva ble for stri. Det var et sånt parti der ute hvor, for å si det mildt, det ble et realt mageplask. Men jeg kom meg heldigvis tilbake nå, så jeg kom meg ikke over. Men han Olaf på Lågaros, han en knallkar, så han tok meg i båten og kjørte meg over til andre siden. Så det her jeg nå. Så stor takk til Olaf. Da var det endelig litt mat å få. Pulled pork. Da har jeg fått kost meg med frokost og kaffe. Men på denne turen har jeg faktisk gått for pulverkaffe. Jeg tenkte at siden jeg skal traske lenger enn vanlig, så må jeg bytte om litt på bekvemmelighetene. I dag blir det å prøve å finne slepa som skal gå opp i lia her. Jeg vet ikke hvor gjengro det eller om det farbart i det hele tatt. Så det blir spennende å se. Det var 6 fiskere som krysset elva her borte nå i stad. De har fullt vadeutstyr, så det hjelper nok betraktelig enn å gå i shorts, svær sekk og barbeint på det der glatte underlaget. Men heldigvis alt tørt igjen nå, så da vi klar for en ny dag. Det har ikke vært så lett å følge slepa, de mer eller mindre utviska. I den boka jeg har lest, så står det at mye av slepa her kjørt med traktor i gamle dager. Og det kan nok stemme, fordi de sporene jeg har sett ligner veldig på et gammelt traktorspor. Men vardene her fortsatt, så det gøy.
4 timer siden jeg startet i morges. Klokka 3. Jeg har akkurat tilbakelagt 13 kilometer. Det har vært spennende å gå den biten av Søndre Nordmannsløypa, for den er ikke lett synlig i terrenget. Men det finnes fortsatt små steiner, enkle varder som fortsatt viser veien. Og jeg synes det er kjempegøy å gå den, og liksom følge den veien de har gått. Da har jeg funnet meg en leirplass for kvelden. Jeg ligger ved det som heter Øvre Bjørnneset. Og det som er litt morsomt med det vannet dere kan se bak meg her, er at i området her så har det vært funnet mynter tilbake igjen fra 1600- og 1700-tallet. Så hvis du har litt ekstra plass i sekken, så kan det kanskje være lurt å ta med en metalldetektor. Klokka har blitt akkurat 6, så da tenker jeg at det passer ganske fint og kan ta en rolig kveld. God morgen. Jeg er klar for tur videre mot Sandhaug og Nordmannslågen. Sola titter fram. Blåser litt. 14 grader. Skal bli en flott dag.
akkurat kommet til det som heter Bremafotbui. Bremafotbui et gammelt overnattingssted for folka som brukte slepa i gamle dager. Så det har heldigvis fått nytt tak i nyere tid. Jeg husker ikke akkurat årstallet, men det en flott steinbu som fint å se bli tatt vare på. Da har jeg kommet fram til Nordmannslågen. Da jeg kom til Sandhaug, så lot jeg meg selvsagt friste. De hadde et fantastisk karbonadesmørbrød med speilegg. Og selvsagt ble det en vaffel til lunsj med brus. Så det var lett å la seg friste. Etter Sandhaug så passerte jeg Holmsbu. Eller Holsbu. Det skrives begge deler på kart og bøker jeg har lest. Men det som litt interessant at selve hytta jo fra 1500-tallet. Og rundt omkring Nordmannslågen her så det også bevist at det spor helt tilbake fra steinalderen. Så det har vært aktivitet i det området her i så å si alle år. Jeg tenkte nå skal jeg endelig få prøve litt fiske jeg også. Jeg går for en spinner i første omgang. Nå klokka straks 5, og jeg skal se om fisken biter. Det ble ikke noe fisk akkurat nå. Det blåser så veldig fra sør, så jeg prøvde å liksom kaste i de roligere partiene, men nei, ikke noe. Da det bra jeg pakket dagsrasjoner med meg. Tenkte jeg skulle gjøre det enkelt på denne turen. Så i en sånn pose da, så har jeg frokost, enkelt havregryn, lunsj, 2 sånne energibarer, middag for de som ikke klarer å få fisk, og dessert, litt godis, smågodt.
God morgen. Da har klokka akkurat passert 10:01. Det har regnet av og på gjennom natta. Og heldigvis nå så var det lite gløtt i været, så da har jeg skyndet meg og pakka sekk. Så nå skal jeg bare ta ned teltet, og så skal jeg fortsette turen videre i dag. Og det er ventet mer regnbyger gjennom formiddagen, så jeg begynner med regntøyet på. Det er noen sånne solgløtt borti fjellheimen, så jeg har trua i dag. Det skal bli noen dråper, men en fin dag skal det bli uansett. Da har jeg fått lagt meg til ved Grislebukta i Djursjøen. Siden været var som det var i dag, så tok jeg like gjerne en real innsats og tilbakela gode 30 kilometer. Ganske akkurat 8 timer. Kjenner det i beina. Og nå som turen går mot slutten, så skal jeg fortelle dere den lille kuriositeten. Det er faktisk skrevet om i 1404. Nordmannsslepa, det gikk jo via Tunhovd. Og der holdt det til ingen ringer enn Tunhovdskrubben. Han var en landeveisrøver av den verste sort. Og han hadde gjort det slik at ved bekken som renner fra Tunhovdkjønn ned mot fjorden, så han lagt ut der litt av sånn klunkehelle. Du vet når du tråkker på en sånn der stein i bekken, så vipper den, og så lager den sånn egen klunkelyd. Og da han hørte den bli tråkket på, så visste han at det var folk på vei. Og han var ingen ringere enn at han tok med de stakkarene og dumpa dem ute i fjorden. Og han hadde en sånn kano, uthula trestokk, som han brukte som kano, som han tok med i seg folka og dumpa dem ut i fjorden. Deler av den kanoen kan du faktisk se på et museum i Dagali den dag i dag. Så det var ikke alltid trygt å reise i gamle dager. Da måtte man passe. nærmer turen seg slutt.
Jeg har bare ned fra Juvsjåen og til Mogen igjen. Klokka straks 9:05, så jeg skal rekke den ferja klokka 11. Det har vært en skikkelig flott tur på vidda. Jeg har kost meg glugg i hjel. Jeg synes det har vært utrolig spennende å følge Søndre Nordmannsslepa, den biten jeg gjorde. I hovedsak fra gamle Lågarås. Et lite mislykka forsøk på bad, men derifra så var det flott. Ikke lett å følge sti, men de gamle vardene der fortsatt. Så jeg håper du også synes det har vært gøy å følge med. Og jeg vil takke alle gamle og nye abonnenter. Og har du ikke gjort det ennå, trykk gjerne tommel opp. Det setter jeg pris på. Og gjerne abonner også, så du ikke går glipp av hva jeg finner på neste gang. Da sier jeg takk for nå, og vi ses i neste eventyr.